Hej, velkommen til styrke. Vi skal kjøre 30 minutter styrketrening. Du klar? Det jeg. Nå setter jeg på klokka, og så skal jeg gå bort og trykke på musikken. Så hvis du nå kan starte å rulle på skuldrene, så mye som mulig. Sånn ja. Fortsett der. Alle sangene jeg har, det sånn sing-along. Jeg skal ikke synge. Det kan du gjøre. Kroppsknitt, hører du det? Ta med hofta di, roter litt den her. Den der. Så ferdig. Ta to fram. Kjenner det varme seg her. Og bare. Bare overdrive pustinga di, det bra. Opp og med. Opp med brystkassa. Løft ikke ned. Så vet du, jeg gjør sånn, så betyr det kreve. Hvis du gjør sånn, så betyr det ja på omgangsspråket. Herlig. Da sier vi at oppvarmingen ganske over. Vi går rett på. Et skritt bak. Vi går to ned. Strekker beinet og to opp. Ok? Klar? Du kjenner det i rumpa med en gang. Hvis du vil, armene ut. Friends keep telling me to leave this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. Det der fint. Her det styrke både på lår, I rumpa og rundt kne. Så det balanse også. Det nesten mer enn et kinnlegg, det. Give you one more night to get this. Nå blir vi her oppe. Små bevegelser opp. Ha. Ta med armen da, så ser du meg. Veldig ordentlig hvis du har armen ut. Kan du bøye kne litt mer? Ut og fly litt rann. Balanse. Ok, andre beinet. Akkurat det samme. Klar. Ned. Og ut. Du må stramme rumpa når du gjør det. Du
armene hvis du vil. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. Let's get down, to business. Give you one more night to get this. We've had a million, nights just like this. So let's get down, Nå blir vi her oppe. Små. Opp her. Tenk om du skal trekke ned noen vekter. 1000 kilo, men det ingen vekter. Vi går ned. Her. Opp med fingrene. Sprik med fingrene. I tillegg til det her, skal vi ned. Vi skal krype ned på matta. Jeg kjenner at jeg begynner å lage grimaser. Det håper jeg du gjør òg. Tenk at det trekker ned. Det skal være tungt. Går her på kanten av matta. Ruller hodet ned. Gå framover. Rumpa høyeste punktet. Push up nå. Hodet ned til matta og opp. Tre stykker. Tre ikke. Og følg takten på musikken. Spiller ingen rolle. Gå ned. Opp på tærne. Så høyt opp som mulig. Tre stykker ned. Hvis det blir for tungt, så må du ta knærne nedi. En til. En. To. Det er så deilig. Hvis du vil, så må du også sette deg ned her. Jeg har begynt å kjenne det skikkelig i skuldrene. I'm pretty cute and I'm pretty smart. And when I break it down, it's a work of art. And if you feel the same. Vi skal ned på en runde til med de A-kursøktene som du kan holde deg. Skru ned. Ikke trekk på tone. Det er ingen rolle på denne. Gå ned. I know I'm a gem, I ain't worried about it. I ain't worried about it, 'cause I'm a lady. I don't move like them. I ain't worried about it. I don't move like them. I ain't worried about it. I know I'm a gem, but I ain't worried about it. Opp igjen. 'Cause I'm a lady. Oh. Tre. Og dette her så bra trening for rygg. Hundre. Kom ut. Der. Vi holder på til sangen er ferdig. Rist det løs. Opp og ned på tærne. Øvelsen er veldig liten, men den gjør veldig mye for deg. Masse nå under føttene. Opp og ned. Hvis du ikke vil hoppe etterpå, så bare står du i den øvelsen her. Bare. Så hyggelig at instruktøren sier det. Bare. Bare gjør det. Å, vi går. Ned. Opp. Nå går jeg opp på tærne. Og jeg får opp på toppen. Fint bra kosa, da. Jeg skal ikke det. Jeg skal bare kose meg. Hold. Opp, ned, opp og ned. Nå tar vi det et steg videre. Bra, partsen. Ned. Opp og ned. Hvis du vil her òg, armene ut. Balanse i treninga. Opp og ned. Opp med overkroppen. Ny runde på hopp.
vi drar på litt mer da. Se hvor lite lyd du klarer å lage deg når du lander. Hvis dette blir for voldsomt, så kan du stå her. Eller her. Og på tærne. Men hopp gjerne. Yeah. Opp med overkroppen, ut med knærne. Oh, ja, helt riktig. Det her vi kjenner det nå. Hælene. Tempo, tempo. Ikke tenk på takt på musikken, spiller ingen rolle. Takk igjen. Gjerne litt høyere da. Hvis det ikke blir tomt av, så kan du ta den høy av. For meg er det her mer tomt av, så gjør vi her. Håper jeg du puster like mye som meg. Ut her. Står og får igjen pusten, men jeg jobber her nede med hælene. Ikke det er å høre at instruktøren blir sliten. Da virker det, vet du. Åh, spark. Europa. Vi skal trene ryggen. Bøy 90 grader, armene opp i kaktusarmer. Ikke sånn slapp kaktus, men rett ut. Samle beina litt grann. Sakte ned. Jeg skal vise fra siden nå. Så skal det helt rett. Når du går opp, fram baksiderlår. Hendene, rett ut her. Det blir for lett, vet du. Derfor tar vi til kne. Tenk at kneet skal opp til hånda di hver gang. Fram i maven. Og hvor mye klarer du å rotere med armene? Stram, stram. Igjen her. Ned. Halleluja. Det er sånn. Liker du online trening? Ja. Jeg hyller deg online trening. Kjenn etter nå. Og at du klarer å stramme i basen nå når du går opp. Hendene rett ut her. Roter så mye du kan. Klar? Helt opp med knær hver gang. Nå dere. Kaktusen har vokst. Armer rett opp. Lave skuldre. Samme her. Rett ned. 90 grader.
som kunne sette fra et glass vann på ryggen her nå. Blir det for tungt? Kjører du kaktusarmer? Kommer beina litt bra? Nå ser du ut som det enda mer halleluja. Hvis du koser deg, så bukker du da. Jeg bukker jeg opp, jeg koser meg også. Så bli her nede nå. Så skal vi følge armer og bein. Litt fra siden. Så armer. Her. Bøye samtidig. Ryggen rett. Armer går rett fra. Så noen ganger man føler at man har rett rygg, så har man ikke det. Digg. Nå synes jeg vi skal ned og klappe oss litt på skulderen. For vi tenker på å bry oss ikke på hva noen sier. Dette her så bra. Vi klarer oss bra. Jeps, jeg går ned her. Vi blir klake. Jeg vil at du starter der. Sånn at alt skal være under skulderen din. Albue, hofte, arm. Forleng armene. Skyv brystet ditt fram. Stram i magen. Stram fortsetter lår. Sånn at du står her litt grann. Hvis det blir for tungt for deg, så tar du klærne nedi. Og vi klapper oss selv på skulderen. You know me, so fuck that. Så gjør du riktig nå. Her har du blitt å drikke litt, jeg kan sette. Armer og bein. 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 Armer og bein
I'm down for you, baby. But believe that when you need me. Thank you.
kjenner begynner å brenne I magen her. Og det ikke matforgiftning. Det trening. Pust ut når du tar I. Sammen med knærne over til den andre siden. Det jeg liker med denne øvelsen her, at du strekker opp på forskjellige legg og lår I samtidig. Ikke sant? Og lappene.
Nei. Når du kjenner det strekker foran I låret, så kan du holde det. Så går du ned til du kjenner det. Hvis du kjenner det her, så stopper det. Kan du legge deg lenger ned, så gjør du det. Ring till en längre ner på min slagsträd. Kommer upp. Där kommer vi in. Här och här. Start. Vi sitter och lite grann ner på hukarna. Varmen I kroppen kommer när droppen kommer. Så sträcker vi rumpa upp I höret. Se nedover. Gjennom beina. Så går vi riktig. Hvor langt ned klarer du å ta hendene da? Det så liten her sånn? Det fin måte at du måler selv. Sjekk det. Nå håper jeg du koset deg. Du har deltatt på en 30 minutters pluss pluss styrketime. Tusen takk for at du var med på denne styrketimen. Det var helt fantastisk at du var med og trente sammen med meg. Håper vi ses mer.